Gode venner, en av vår tids store utfordringer er kampen mot økt ulikhet. Sammen må vi finne de riktige, effektive redskapene som kan bidra til mindre forskjeller. I Oslo driver vår egen omfordelingspolitikk. Gratis aktivitetsskole og kjernetid i barnehagen i områder der utfordringene og levekårene er dårligere enn gjensnittet. Vi har tatt offensive grep gjennom Oslo-modellen ved innkjøp. Nå stiller vi krav overfor leverandørene om tariffest av minstelønn. Lønn mellom oppdrag, krav om lærlinger og fagarbeidere. Kamp mot sosial dumping er også kamp mot forskjeller. Sammen med kampen mot økte forskjeller må være en tydelig rød tråd for oss i Arbeiderpartiet over hele landet. På Stortinget, i bystyret, kommunestyret eller bydelsutvalget. Og vi som tror på sterke fellesskap må ta ansvar for å bygge dem. La oss bygge et samfunn for alle, ikke for de få. I Oslo har vi vært krystallklare på at velferd er viktigst. Derfor gikk vi til valg på å innføre en moderat eiendomsskatt for de med de dyreste boligene. Og vi vant valget fordi velgerne var enige med oss. Et spleiselag var nødvendig for å løfte velferden i byen vår. I 2015 lova vi 3000 barnehageplasser. Vi leverer nå. Vi lova 500 flere ansatte i hjemmetjenesten. Nå leverer vi. Vi lova 200 flere lærere på 1. til 4. klasse. Nå leverer vi. Og når Oslo Høyre nå foreslår å fjerne landets mest moderate eiendomsskatt, da sier vi som dere i Trondheim Arbeiderparti, vi setter velferd foran Høyre og FrPs skattekutt. Og når Arbeiderpartiet styrer i Oslo, så blir det mer og bedre velferd for folk her i byen. Når Arbeiderpartiordførere i landets kommuner, blir det mer velferd over hele landet, fordi politikken vår virker, fordi vi er sterkere sammen. Og når Arbeiderpartiet styrer miljø- og klimautfordringene, så tas de på alvor. Lokalt tar vi ansvar når regjeringen ikke gjør det. Vi tar kraftfulle miljøgrep i Oslo. Klimautfordringene møtes på en offensiv måte. Vi tar vår del av ansvaret for fremtidige generasjoner. Vi tar vår del av ansvaret og leverer når unga våre streiker. Men vi skaper også en bedre hverdag for de som lever her og nå. Styrket kollektivtrafikk, flere avganger, lavere pris. Vi bygger sykkelveier i tempo folk bare kunne drømme om. Og vi gir innbyggerne muligheten til å ta miljøvennlige valg i deres hverdag. Politikken vår virker. Rekordvekst i antall kollektivpassasjerer. Aldri har så mange syklet i Oslo. Og lufta blir renere. Derfor er miljøpolitikken også et frihetsprosjekt. Spør de unga med astma som ikke kunne leke ute før. Eller de 184 menneskene i Oslo som ville dødd tidlig på grunn av helsefarlig luft. 200 000 Oslo-borgere bodde i områder med farlig luftforurensning for 4 år siden. Det er redusert til 10 000. Arbeiderpartiets politikk virker. Og vi gleder oss også over at det samme viser seg i Bergen og alle andre storbyer. Vi gleder oss i valgkamp. Oslo Arbeiderparti er klar til kamp. Vi skal sørge for 4 nye år med Raymond.